President, regjeringen vil som kjent i løpet av juni nå sende ut et høringsnotat med forslag om å fjerne henvisning fra fastlegen når kvinner begjærer svangerskapsavbrudd. Dette er en løsning som både ivaretar abortsøkende kvinners rettigheter og leger som av samvittighetsgrunner finner det vanskelig å henvise til abort. Gjeldende rett om at det ikke er mulig for fastlege å reservere seg mot å sette inn spiral, foreskrive p-piller eller henvise til assistert befruktning vil også bli presisert. Videre vil høringsnotatet tydeliggjøre kommunens ansvar for å påse at fastleger ikke reserverer seg i strid med regelverket. Tilsynets adgang til å håndheve regelverket og at felleslister heller ikke er åpne for reservasjon vil bli klargjort. Departementet har i tillegg anmodet Statens helsetilsyn om å gjennomføre en egnet tilsynsmessig oppfølging høsten 2016. Dette skal omfatte kommunene og fastlegenes tilbud til kvinner som vurderer eller ønsker svangerskapsavbrudd, og eventuelt lovstridig reservasjon av samvittighetsgrunner. Jeg mener at det er tilsynsmyndigheten som har best kompetanse til å planlegge og vurdere hva som er en egnet tilsynsmessig oppfølging i 2016. Et sånt planlagt tilsyn skal selvsagt komme i tillegg til tilsynsmyndigheten sine ordinære tilsyn og behandling av tilsynssaker som gjelder ulovlig reservasjon. Regjeringen vil også foreslå at det blir opprettet en tjeneste med grønt telefonnummer for kvinner som ønsker råd og veiledning om abort. Tjenesten skal kunne sette kvinnene over til aktuelle sykehus eller rådgivningstjeneste dersom hun ønsker det. Regjeringen vil også, etter avtalen med Kristelig Folkeparti, nedsette et offentlig utvalg som skal utrede de etiske og praktiske forholdene rundt tanke- og samvittighetsfriheten under utøvelse av arbeidsoppgaver i arbeidslivet generelt. President, dette er et tiltak som rydder opp i en praksis som i mange år ikke har fungert tilfredsstillende, og som vil sikre kvinner rask og tilgjengelig helsehjelp på viktige områder. Og etter min mening ivaretar dette også forslagsstillernes ønske om en tydeligere presisering av at loven må håndheves. Da er det bedt om replikk fra Torgeir Micaelsen. Det er bare et enkelt spørsmål. Dersom regjeringen eller Stortinget hadde kommet opp med økte ressurser til helsetilsynet, ville tilsynet kunne starte tidligere enn planlagt sett fra statsrådens syn? Statsråd Høie. President, det er veldig viktig at vi ikke går for langt inn i å styre helsetilsynet sine prioriteringer og måten tilsynet jobber på. Det har jo med viktigheten av tilsynets selvstendighet og tilsynets tillit i samfunnet. Og det kommer jo også fram i det brevet som tilsynet sendte til departementet, for det er viktig å avstemme disse forholdene. Så er det også min oppfatning at det å ha tilsynet høsten 2016 er et godt tidspunkt, fordi da har det nye regelverket fått virke, det har fått satt seg, kommunene er blitt klar over, fastlegene er blitt klar over det. Det vil være et egnet godt tidspunkt for et sånt tilsyn. Forstår jeg statsråden rett i at det ikke er mangel på ressurser som gjør at man må gjøre dette først i 2016? Og jeg gjentar spørsmålet, er det slik at dersom ikke Stortinget overprøver eller instruerer eller gjør noe, men skaffer mer ressurser, så kunne dette tilsynet vært gjennomført allerede fra for eksempel fra høsten eller starten av neste år? Statsråd Høie. President, hvis Stortinget stiller mer disposisjon eller mer ressurser til disposisjon til helsetilsynet, så er det ikke sikkert at helsetilsynet ville ha prioritert og brukt de ressursene på et tilsyn på et område der det snarlig kom en regelendring og en ny praksis. Det kunne godt tenkt at de så at det var andre forhold i helsetjenesten som det var mer vesentlig å ha tilsyn på. Neste replikant er Lysbakken. President, jeg vil gjerne følge opp det siste, fordi den regelendringen regjeringen har varslet vil jo ikke omhandle de reservasjonene som handler om, som skjer på andre grunnlag enn abort. Der vil jo dagens regelverk bestå, knyttet for eksempel til prevensjon, knyttet til LAR, knyttet til assistert befruktning. Og det betyr jo at tid er ganske viktig når det gjelder gjennomføringen av et sånt tilsyn.
Så det er relevant å spørre helseministeren om han ikke synes 2016 er lenge til når det gjelder å faktisk få ryddet opp i den siden av dette, som jeg vet at helseministeren også har et engasjement for å få slutt på. Statsråd Høie. President, det er ikke korrekt at ikke endringene vil omtale disse forholdene, som jeg også sa i mitt innlegg. Regelverket vil bli presisert når det gjelder muligheten for å reservere seg også på disse områdene. Det vil også bli tydeligere hva som er kommunens ansvar i den sammenhengen, og tilsynene har jo ikke bare, ansvar overfor den enkelte lege, de har også et tilsynsansvar overfor hvordan kommunene utøver sin rolle, og det vil også bli presiseringer knyttet til dette som har vært et sentralt tema, nemlig leger som har felles lister. Så disse endringene som nå sendes ut på høring, og som forhåpentligvis da vil bli gjennomført i neste år, vil også omfatte de forholdene som representanten tok opp i replikken. President, jeg vil vise til forslag 3 i innstillingen, som er fra Arbeiderpartiet og SV, som handler om en anmodning om å presisere overfor tilsynsmyndighetene at regelbrudd knyttet til legers forskjellige reservasjoner skal sanksjoneres. Og vi har stusset litt over at regjeringspartiene ikke vil støtte det. Er det fordi regjeringspartiene er mot det, eller fordi regjeringen har tenkt å gjennomføre det, og derfor ser det som utilstrekkelig? Statsråd Høie. Ja, president, nå skal jeg være forsiktig og uttale meg på vegne av regjeringspartiene sine medlemmer i komiteen. Men jeg vil bare si at tradisjonelt sett så er det sånn at regjeringspartiene selvfølgelig har tillit til at regjeringen følger opp det som regjeringen har sagt vi skal følge opp. Og det er også helt klart at det å tydeliggjøre hva for noen former for reaksjoner som skal gjøres ved regelbrudd vil være en del av den diskusjonen som er i høringen. Så det vil jeg tro er regjeringspartiene sitt grunnlag for at de ikke stemmer for et forslag som de mener at forhold som vil bli godt ivaretatt av regjeringen.